Hverjum vera vi gitin av til å være frelst. Fyra Petrus brev 8:23 sier vi det gitin av Guds livande og verande orði. Det vil si at du har hørt og tro Guds orði. Nei var evangelien du har hørt og tro evangelien og du har vært gitin av tog, gitin det vil si endurføtter. Du er ikke endurføtter av tog at du har vært innlimaver og innslusaver i folkekirkina. Du har vært jøkken onker ritualer og du gonger her. Hvis du er endurføtter, ta du nå erst, hvis du er endurføtter, så er du endurføtter av Guds orði. Så kanst du ikke samstundes slett ikke trykva Guds orði. Eller vera Guds orði som nekka som helst. Men kalla det tryggvandi allikevel. Tog at du nu er kyrkjefolk. Tog at du hever onkrar troarliga kjensler. Du hever onkrar særliga løter onktina. Du har en andakt og du rører. Så heldur du til at du er ekkert tryggvandi. Men så har du ongar respekt for Bibelen, altså. Det som, hvis onker sier der hva stender i Bibelen, så rister du til av der, du heldur vi ödlen dagsins meningen og det som nu er oppi i tøyene. Det stola du. Men du heldur du være tryggvande tøy at du er oppvaksen og er. Men man spyr, er du frelst? Er tryggvande, sier du. Du kan ikke kjede være frelst han. Men du snakkar om onkra særlige løter, ja, og du byr onketøy. Du byr onketøy vid bøtnen og anna, faldar hendene og eller du har en andakt av en kavhøyden prest i utdrapnen med en køyrer, så faldar du hendene og ja. Men så stola du allum fæna skapen som er oppi i tøyene. Som du vel varst, ta i to varst smadrongur vær, hilde vera ræveligt og ræveligt sint. Nei, tøyene er brøttar. Kyrkjan er ikke den samme, sier du. Men ta i så, du har en mann som jeg sier til at jeg sier utan å blunka vi at jeg har trutjar fobier. Og det er homofobi, transfobi og islamofobi. Så smelter du og flenner og altså, ja. Ok, nå så lujtjast vid ikkje. Nei, det er akkurat det. Vid lujtjast ikkje. Tog at jeg vet at Guds baden er gitt av Guds orði, og det vekser av Guds orði. Det sier Peter Øysne, 4 Peter 2:2. Som nøyfødd pinkebøtten, tråd i henne fastleis og mjölk årsins, at det er vaksa herav. Vaksa herav. Vi veksa av Guds orði, som vi er gitin av Guds orði, og vi veksa av Guds orði. Ja, hvordan kunne vi så slett ikke skøyt om Guds orði? Du åpnar ikke Bibelen, du legger ikke i henne, men du lustar gjerne etter til noen preste, som forteller der akkurst, og plaster av sare, som nærster til en religiøse nerv, men som ikke styrker til en enda for det andre, til han er ikke her. Så er det til å bli vel til å ha en religiøse nerv, og et religiøst senter, du blir religiøs, du kan enda tåra og halda, ja, handa løtan her er tegn til at du vel statt vi mer. Men så flenner du etter synd, og du øttast ikke Guds ord, ta i Guds ord sier der, hva det er synd? Nei, det er du fragt du i. Det stola du. Er slik Guds bød? Nei, jeg sier der, de kunne ikke være gitin av til Guds orði, som de øyheldur drekke av, eller hava fragt og eller gledast iver, eller etta, eller tro at etta. Hva er det så? Religiøs. Det er religiøs. Det er en religiøs anda.
Og det religiøse og i tommen her, det en kjensla, men det ikke et ende for et menneske. Det kan det ikke være. Det som oppi og i tøyene, jeg langt nevnt det, vi tålsemme og multikulturell og alt det her, og gjeva plass for ødelen og tåla alt. Det alt samalt en vittløying. Vi skal ikke tåla falska religion og ræmast og synd som ræmast og fænaskaper. Det kan vi ikke tåla. Nekka annet er at vi gjera dem noe. Men vi tåla det ikke. Vi imot det. Og i alle for det, jeg kan ikke annet enn være imot det at jeg skal vinne fram i sånn landet som vi kallar kristeland. Og til løtu ta vinne fram, og til løtu og i flertallet som faktisk har fragt i som tenker noen, så vi iverhøver ikke langer kristeland. Ikke en gang kulturelt, eller på nekra måte. Så det øyne for vær vid møyre av et kristeland enn hva vi i det. Det vi ganger øyne for at hvis du nesten halvtrus år gammel i det, så kan du si at du var tannåringer, ta var virkskiften i Ørvus enn hva det i det. Samfunnet som holdt. Hva var helt til å være rett, og hva var helt til å være fullkomlig dundrand for kjærst. Det visste du vel. Men nå det blitt en dolkgaver. Og så vil du ha at andre skulle holde til at du er tryggvande. Nå, jeg så ikke tvers og jøkkene til her. God har sett Bibelen så sånn sammen til 4 evangelier som vidger av Jesu liv og som enda ved hans krossardeia, grævlegging og opprørsten. Alt som enda her. Så kommer gjerninger av apostlene, til begynner vi Jesu himmelsfer, og så gjerninger av apostlene. Så kommer Romerbrevet og alt hine brøvene, som en teologisk opplæting og utdøyping av tøytningen og Jesu Kristi krossardeia for jokken, grævlegging og opprørst og himmelsfer og alt disse tingene. Fyrsta brev her Romerbrevet. Og Romerbrevet vet vi som kjenner Bibelen at det det klaraste og mest evangeliska brevet av öllum. Det leter ordentlig evangeliet opp, stivust tvert i jøknen. Men langt i første kapitlet vidger han, og han oppmaler hvert synd og hvordan spilt menneskene og at hun ganger stivust langer ut og i spittlo. Og Rom 8, 24, 26 og 28, her sender trudjaferer og god gav deg opp til hæsjæse tingene. Og du gav god deg opp til hæsjæse tingene og hæsjæse tingene. Og så kommer en lengre rekke av spittlunar teknon som fyllt av dømon. Og så ender Rom 8, 22 ved å si at hæsje verd til deia. Ikke bare de som gjør disse luter, men også de som har fragt og i tøymen som gjør det. Mitt inn i øyesen her, vers 26, og 24, 26, 28, vers 26 og 26. Som de kjente versene om det, at menneskene færa fra til naturlige omgjengen i han som i møtenåtterne. Og de brøyta seg til det som i møtenåtterne. De brøyta seg. De brøyta det. De brøyta den naturlige omgjengen, stendte det. Og i første Mosebok her hever du i kapittel 9 Sodom og Gomorra her som god høyre råpe av Sodom og Gomorra om rævlig sinn som gang fyrir, så han sender så tvær ønglar nere vidt om det så, og tar suttja til at det så. Og kvært suttja der. Nå at mennene og kvarren herashottene ur Sodom og var kommet til huset til Lot, neittekka.
Men at nei tekka tøyr, vil du døyra? Til å si at folk var ivergivet til Sodom-syndina som den synden som hever risi opp og nå kommet til iverbåret og i akkara tøy. Som tryggvande folk, sjalt halvt trusjara gommel, halta vera, nei, altså, ja, så vi ikke lykka. Men vi kommer til å få sagt for mer at han jo, altså, at han jo syna trygg. Men legg mest til, syna trygg. Hatt det. Hatt det som oppe i tøyene. Men som Guds børn gitin av Guds orði, de kunne ikke leva som tryggvande viverande utan at dagliga äta Guds ord, ikke gjør nokran prest, nei, sjálve. Åpna sånne bibel, takka mannakoden, eller seta seg å lesa, man leser bibelen, tog jeg ta føyer til endefødda menneska. Fyra Peter 2:2. Og som nyfødd pinkebøten, tråd i hina falsleis og mjölk årsins, så at hit med vaksa herav. Vi veksa herav, vi veksa av falsleis og mjölk årsins. Vi må drekka året til andlige mæter. Og så det året som satt, til at Guds år Guds år, det ikke manna år. Det Guds mening om tingene, og så feller alt på plass. Synd vil kalla synd, og vi hånder her ute. All synd. Vi må skilja oss fra synd, og liva så som Gud vil. Tøy at vi tempelhallig andans, ta vi endefødt. At han trøyves ikke vi til at vi lever synd. Vi får sorg av tøy. Og vi kunne heller ikke som Guds børn si at det som synd, ikke synd. Eller at det synd for meg, men ikke for det. Nei, hvis det synd, så det synd. Og du ikke fragt ut det. Jeg vet ikke så. Hvis du ikke fragt ut det, så er det noe med det. Har du ikke med det synd? Jeg har noe med det synd. Jeg har anstygt for synd. Og som samtidig kallar tåsar om fobier. Altså, hva det for nekka? Det ikke sånn at jeg reas nekka. Man reist ikke tingene. Men man i møtedømmen. Man i møtedømmen. Sånn det man tar. Og hva i møte islam? Ja, men islam en falsk trygg. Det har ikke vi en sanna god å gjøre. Mohammed ikke Guds profeter, og Allah slett ikke god. Alla som lustig i Koranen ikke den samme som Jehova i Bibelen. Da jeg hører om Allah, og hører det som Allah lærte Mohammed, så kaller jeg Allah for Satan. Og det faktisk her i stand til å legge spett jo i. Jeg sier Koranen Satans ord, og Allah Satan, og Mohammed hans profeter. Og jeg har islamofobi, jeg vil ikke søkke islamofarion, det røynaste fjernaskaper. Og det tranneskaper øysene, tranneskaper og fjernaskaper. Og det er kallet samkynning, ønsken samkynter. Det Sodom og syndarar. Det bor bare i tåra høtte, og de løyva, de kultiverer, de dyrka det, så blir det en pastor av dem, så byrjar det på det, og så lever det ut, og så det blivet til det. Men det at de gav tog det, og for å trykke at de våre det, og så byrjar det. I stedet for, var det så snart?
at tal jaua i samfellan som det gjør det da jeg var smådranker. At her altså en bøyer i Kina, at ding dong at her altså. Ok, ja. Ja, men det forstand jeg også, altså. Ja, men så gav til det slett ikke. Sagt og ta i tal jauar, så vil det helt borste fra falskje. Ur hoanen og hjertan. Og det er faktisk her det byrjar. Det byrjar omgærestan. Så jeg slært han lignen raud ut din hoa og din hjerta, ja, så først du at hava kjensler som han veien. Så at det simpelt enn å liggen, at det et virus, at det et lignar virus, som Guds år setter på plass og dømer, og rønser ut. En liggen som Guds år rønser ut. Sørst du? Det vil si at varst du en bibelio tryggvande? Det er det som en tryggvande er. Han er en bibelio tryggvande. Det er en som, altså en tryggvande er en som tror og elskar. Det er, altså en tryggvande, en frelstur, er en som er gitin av Guds åre, som dagliga lever av Guds åre, og Efesos brev 5:26 sier til at vi vil vaska i av Guds åre i øysene. Vaska i. Og det er Jesu Kristi bror. Hon er utan blett, og hon er vaska av Guds åre. Du er gitin av Guds åre, du lever av Guds åre, du vil vaska av Guds åre. Og kanst du ikke si ja til ødlas her troi, så er du ikke limer og bror Jesu Kristus. Så kan du be færg var og folde hendur og få en klump i halsen og et eller annet og minnast omudøyna og ditten datten og så videre. Men heldur du og er du fullkomlig dos vi heimsins anda, så er du et heimsins barn. Guds barn er hava en annan anda enn heimsins anda. Guds barn er pøylagrymar her i ver, vi er ikke ått vi heimen. Vi er fremman, vi er pøylagrymar. Og en pøylagrymar er en feramæver som ferast i djøknun, men som hever et mål han ferast til hinnemenna. Jeg har ikke enda stasjon av hjørne. Hver dæver som er livet er ein dæver, nu er ein dæver minne inntil kom i heim. Heim er ikke her som jeg sitter her. Heim er heimat av Jesus. Tog at jeg et godsbarn. Og så er det nekvar som religiøse, som og kyrkjefolk, ta det høyre med tåsa som jeg gjør nå, så holder det til at når du er ønder. Og ter møyningene har du skapet der, tog at du som jeg sier, religiøser. Og du hever tog troar samfunnet. Hva er det til? Og rikve av religiøsen kyrkjerotten og jankrar kyrkjo, under åkken avflest preste. Her du sitter øyne for tverfra om åre, og ta falt at du henten her. Men du er ångan du frelst, du er ångan du gitin av Guds åre. Og du er ikke gitin av noen såkallat sakramente, som ikke finst i Bibelen. Heldur ikke mennesker som er sånn frelst, om det vil døpt, som jeg selv er. Jeg blir ikke frelst til stund og blir døpter. Jeg var først badnadøpter, så ble jeg konfirmerer som 15 år, til gjør det kvørste til derfra, kvørste badnadøperen edla konversjonen. Det som gjør det nekka for meg, det var 4 måneder, 18 år jeg ble konfirmerer, og da ble vi frelster. Guds ande kallet meg, og jeg var vaktur, og jeg sier ja til Jesus, da ble vi endurføtter. Det åpner jeg ikke til å gjøre, helst konversjonen.
Men så da jeg var 25 år, ta kalla jeg god meg til å døypa meg. Og det gjør de så. Og ta ble ikke frelstur. Nei, men ta innsikla jeg nekka her. Og det gjør de heimen deian for meg, akkurat som Bibelen sier. Heimen er krossfest for meg, og er for heimen. Heimen ser ikke mer. Heimen ser på meg som en skam og kjensel. Og jeg ser ikke på alle heimen som en skam og kjensel. Heimen er av godeligur, tremannsaktigur, djevelskur, og har bruk for å vaskast i Guds orði. Og Guds orði til førskringen James. Vaskast i Guds orði. Skal jeg lese? Ja, la meg lese. La meg lese det som jeg har siteret. Skjønner du? Siteret til å si endurgive. Jeg har endurgive. 4 Peter 8:23. Tid som er endurfødder, ikke av forgangelien saie, men av forgangelien. Hva er det? Jo, vi Guds åre som lever og verur ever. Vi gitin, endurfødd, ikke av forgangelien saie. Ikke øysen naturlige, det er noe evet, noe even naturligt, av forgangeligt. Og det er altså Guds år som lever og verur ever. Det er gitin av. Og en evangelisk møte. Da jeg hørte evangeliet ble kallar av Guds anda og takka Jesus for frelsene. Da ble vi altså frelster. Jeg fikk fri ved Jesus atter som 15 år, og det er ikke 80 siden jeg var 21 år. Og det er 80 år til at jeg var under myndeløkene sammen med foreldren. Så vakna jeg lukket som sinn i meg og min egne fri vilje. Jeg ble lukket som en sjálfstøver, einstaklingur, og valgte Jesus fra, og hei fragt i syndene. Men vær religiøst oppaldur, så det fører ikke lengt ut i synd, men jeg har ikke fri ved Gud, og kjente ikke Jesus her i 4 år. Så ble jeg kallet over, og så kom jeg inn til Jesus og fikk fri ved han. Så jeg var livande, så var det deier, og så var jeg livande i atter, og så fallet fra i 6 år, da var jeg også en deier. Og nå er jeg livande i atter. Det er bevist til å være livande, og deier, og så atter livande. Lad omgang babs ligvan fyrir der, og sier at det ikke blir til. Det er bare til fyrir du, tja du bortefarna sonen. Færen sier han vær livande, at han vær deier og er nu livande i atter. Han var livande arna fra heimanfra, men medan han var her ute så var han deier, og så sier han, nu er han livande i atter. Lukas 15. Lukas 15, 24, til at hesen mun sonur vær deier, men er livande atter. Og i atter stender her. Again. Was dead, is alive again. Han vær borstu vilstur og er funnen. Han var deier, men er livande atter. Hvordan kunne det være livande atter? Jo, han var sjåvand livande arna fra heimanfra, da han var i Færisens huset. Men da han levde lengt der ut i syndene, og i middelen svøynene, vi skøt jo noe atlant hui, og hei vent færen og bætje, så var han ikke frelster allikevel. Som onkel Zacharias en djevel vil til løyfer der inne i gøto. Zacharias en djevel. Ja, djevel. Fastlærende djevlar. Takk Guds år for det som det er, og så som det talar. Livande atter. Her har vi skrivet ved søgn av OSAS, RIP. Hva RIP merker? Det merker rest in peace. OSAS, rest in peace. Passar iverhøver all døyles ikke. Du måste være livande for å være livande.
Du måste være inne i Jesus og ha samfunnet ved han for å være livande. Du måste ha olje av lampene for å være en verken klar broarmål. Er du ikke til, så er du utenfor, så er du deg, så slakner du. Ja. Det er så til. Jakobs brev. Falsklære er falsklære, det skal man kalla falsklære. Og tar som lærer falsklære, er det falsklære rar. Åsas lærere er alle falsklærer. Det vet jeg kalla er mer. Og jeg tåler ångan av dem. Hverken Slånen eller Danielsen eller nekkan annan devil. Alle falsklærer. Kalven Øysne. Fyrra Petrus brev 5:19. Brøver. Brøver. Om onker av tikkun fyrir skøyvur fra sannløganen, og ein omvender han. Ta let han vita, at han og omvender syndaran fra vilfæringen av hans vege, han frelser en sal fra deia, og fjeller fjöld av syndun. Etter en brauer som kan vittlas fra sannløganen, og her er han vilster fra sannløgan, er utanfor sannløgan, det vil säga færen fra ljøsen, eller fra sannløgan ut i liggen, ut i regulære falsklære, så er han her deijur, han har bruk for omvending, og hans sval er deig. Tog at for øyn og bjergaren innatur, så frelser han en sval fra deia. Svalen altså. Fra deia, det vil si her utværen deig. Men kommer han innatur, så var han frelst fra deia. Hvordan da? Når han ble livande atur. Så han da mantraen som Babsan alltid kommer vi at evet liv kan ikke enda. Det kan da vust. Visse to fra sidar da. Adam og Eva hadde evet liv, de døy jo. Og bortfarne soneren, han ble livande atur. Du kan ikke bli livande atur utan du er for varslivande. Når var han til? Han er for hammanfra. Guds børn hava fragt ui høylaløyga. Guds børn hava fragt ui at liva så som det hava gode. Tog at okra lika med tempel har det andans. Vi vil ikke svara han. Fyrra Korint 6:9. Fyrra Korint 6:9. Hvert vita det ikke at ikra likam er tempel halga andans. Tempel er et hus, et høylagt hus. Tempel halga andans, som er utikon. Hvert er uikon? Halga anden. Som ditt heve av gode, og tid er du ikke tekkar egno. Til at tid er kjepter for døyran prus. Hvor prus er det? Jesu blau. Døyr mette tøy god og tekkar likame. Hvordan? Vi har livet høylagt. Livet høylagt. Det er ikke tog at du stremper mot at vinna frelsena. Nei, det er utfra tog at du er frelster. Men det kommer allukavt utfra der en sånn langselen tog at du vil liva som det som du erst. Tog at det er du samsvære vid det som du erst. Hva er du? Enderføtter. Av Guds livande og værande åre. Og så
føyde til anda dagliga vid Guds orði. Og du kanst ikke hava fragd ut hoi som ramasta synd. Det kanst du ikke. Rom 8 fra Nujan av tog at det som kan vitast om God ei sunt uithøymon, tog at God hever sunt høymon til. Du hinner av skjønlige loter hans er fra skapan veraldarinnar klarlige satter. Vi til at tar vera fætar av tøym loten og gjørder, enn ta hans evige måttor og godskapur, så at tar utan ombering. Av tog at tar kjent og god, dormet tar han ikke som god, og heldur var takksamer, men gjørdust fafongder uisunnen uimindanon, fafongder uisunnen uimindanon. Det som der sutja fyrir seg, det som køyrer i høtten av dem, blir der fafongder, ikke røyner og bøyner, fafongder, meningslest, liggen, enda vent. Og tørra favutsku da hjärsta var myrkja, så er du uimindaner, det køyrer i høtten, og så blir hjärsta myrkja, tog at du ikke hever hoksa rett, og størst der. Vottande sier å være vysar, gjørdes tar darar. Her har vi skrivet klombrun darwinister. For alle disse være så rævlige vysar. Nu vet at det er særlig en kunnlag om til alt. Djevulsins lign ur enda i annan. Og brøtt og dord hins av forgangelige gods ivrujana mynd, gjørt loik forgangelige manne, og fuglun og ferføttun djaurun, og skrikiktun. Så kommer det. Hvers vegna god øysten gav tar opp. Kvoi? Du tar helt ikke etter. Tar tro av ikke han, tar sagt du han ikke. Men tar visst du hadde av han kunnløyka, men la du han gleppa. Hvers vegna god øysten gav tar opp til eurønsko. Her først det eurønska. Det at møvlig kjenska og eurønska. Og jøgnen gyrndinar av tar egnu gjørstun, at vann av sunn egnu likam sunnamiddelen hatt siløyse. Og at møvlig kjenska. Hver brøyt og sannløka gods og gjerne liggen. For brøyt og sannløkan til liggen. Og tilbøv og tæna av skapningen møyr enn skaparen som velsigna og med amen. Det blir materialister. Det er for å tilby at det skapa ja, ikke skaparan. Så stender fri ærefyr. Av hese grunn gav god tar opp at autespelium listum. Hva det så autespelium listener? Eller hver det så autespelium listener tøyr, til kalkinsår? Jo, Sodom og synden. Mæver ved mann og kona ved kona. Det en autespelium list som god gjev de opp til. Det er ikke nekka som du er føtter vi. Du sjalt tar kvinnor brøtt og til naturliga brudje iver i hatta som i møte nottur. Ter brøtt da. Ter brøtt til naturliga brudje iver i hatta som i møte nottur. Ter naturliga brudje til at mæver i kone og kone med mann. Men ter brøtt til. Hvordan? Når koner får seg kone i stegen. Og så må løs òsne mennene. Færande fra til naturliga brudjen av kvinnene, brent og i sunne gjernd kvørmøt i øron, men vi mannen virkande hatta som avsømelitt, og fåande i seg sjálvun til virla til endurkjalt, vittlo søgnar til fyrsina vittlo, som var høstjelitt, hva få der? AIDS, gonorré, diarré, og hva var det? Allan fænaskap. At det kan ikke rettvisgjerast. Guds ord fordømer dette. Og hva tar med presten som rettvisgjerer dette? Det er ikke Guds bød. Så stender en leng ramsa av
av rævlige ting og de tar for å gjøre at til. Og så stender i vers 32, som kjennande døm Guds, at tar som fremjar slukar luter, det uroknar kjenskuna som var nevnt i her, at genge møte nokturene, at gjøre det naturliga, maver vi mann og kona vi kona, kjennande døm Guds, at tar som fremjar slukar luter, verdig til deia, det vil si Guds deia, det dodja for gode. Ikke bare gjøre henne som, men han var fragt ut høymen som gjør det. Som jeg var fragt ut i. Og ta man pastor av det. Ta man samme antall, ta man stolar av det. Det kan du ikke være. Hva sier Lot, ta alle mennene kommer til huset hans og vil ha samliv vi tar mennar som har kommet av vidjan. Han sier, Jerry ikke så vondlige. Han visste det at dette var vondska, det vil si ønskaper. Lot visste av tog. Tid som ikke suttje på hatta som vondsko, men alt dette vera bare akkurst. Tid kjenner slett ikke Guds ord, og hvis de slett ikke kjenner Guds ord, og øy heldur øttasta, eller halda vitt tog, så det heldur ikke gitin av tog. Hva det så? Det ikke endurfødt. Det ikke Guds barn. Hva det så måste gjøre? Nei, du måste bli endurføtter. Bli endurføtt. Og lusta ikke etter morgenandakt og preston og ditten datten. Det må skje litt enn nekka anna. Du kan lyka nevnt få skeia og blå dolka og blompa og vittløyder av det som nekka anna. Altså, jeg lukker øyrene til å gjøre prestar. Jeg ikke bruker prestet til nekka som helst. Jeg tror jeg leser. Og du heldig hvis du får en prest som både er rett, som både er sannløygan. Men finnes det en som gjør det, så er det for å finnes det slag. Men du kan lese hva så sjølvor. Dagliga äta te. Ordtøysene 23, kjeip sannløygan og sel han ikkje, øysene visdom og løybøyning og skil. Kjeip sannløygan og sel han ikkje, øysene visdom og løybøyning og skil. Hva er sannløygen? Jesus sier, årtutt sannløygen. Hva sier han til? Og høvespresta bønne, Johannes 16, vers 16. Guds ord sannløygen. Og det mest evangeliska brevet som Rauja brevet byrjar vi å si okkur hva synd og sjåvande sida det krekvar ikke. Og en tal ljótasta, grellasta synden som finst, som et marsk her god brenner, holder bøyer, til det kallar samkjenn i det. Men det år nytt. Johan Hendrik Winter Poulsen smøyer det øyne for 1950. Hva er det etter åren til? En kinsvittlingur. Det vil si en som vilstur kinslige. Hva sier man til? Hatt du noen? Hjertet noen? Det her du vittlist. Du troligen. Og du handler her etter. Og du vilstur. Og lukka som han borstur vilste sonen, så kan du komme atter. Og Guds år kan vaska det. Og så kommer du der borstur ura seg her. Mykjene. Mykjene. Altså lorsta soppene. Alvaret hos. Og det altså sannløgjen, og fløyt i akkurat kvørsi kvært, og at alt dette landet kan si kvært de vilja, og de kan lovgjøva, og ditten datten, og gjøre kanningar, og når jeg tror jeg kanning, vi tar en serfrøyngen ut, ja, frauskaparsøysen, og en serfrøyngen fra Danmark, øysene, altså, og nyrstøven hetta, og fra Harvard hentan kanningen, ditten datten, det er et fotelskreppo. Det passar ikke sånn til kun. Guds ord stendur og derfor ångan vi.
Og her standi til mun dodjande der. Vi ta og bøye ta, og legg merke til, at det bøye just ta. Lykka som ein kiropraktor, eller ein at her, han fer, og ok, du illt her, ja, så må jeg næsta til her, så fart du illt, og så bretter han, og ditten datten, så blir det gjort han. Men han kan ikke næsta, han kan ikke massera der vi søgne av. Og her, på køyna der, og det her som ikke gale, når han skal akkurat her problemet. Og hatt problemet vi førjune der. Vi kallar det om tryggvande, men det halta vi fænaskapet. Så det ikke tryggvande. Så kvarst gitin av Guds orði, og det elskar det slik etter, altså mennesker som ikke elskar å ete Guds orði daglig, det kan ikke være gitin av Guds orði. Det sier seg sjálft. Det er steindeitt. Og så kan det ha klump i halsen og tara og vilja fære kyrkju og til altars og kvæt var det. Skralltømt. At skralltømt. Sagt du, hatt det tegn, at det avdukar hjärsta. Man kunde ta om nek andre tegn, men hatt det så klart tegn. Fyrir meg her, du ikke ein homofobur, du ikke ein transfobur, og du ikke ein islamofobur, så stod det seg spater. Og du kup ut i høttenen, og i høttenen. Du kokker med til ørene. Og du ikke vaskar vi Guds åre. Og så heldt du med over skittene til at jeg sier du kokker med til ørene, alt det er folkalig, det er alt hva du er høyen, skiten, innvendige. Og de årene som sier om det, de er bare, årene er bare sin til ljød og sin til greffelig, til at det sier sannløkene om det. Ja, men du måst, du måst være undergiven loven av landene. Hette min lovbok. Hun er for alt. Er ikke undergiven nødjar lover som skriver her av høytningen som er i tausan. Hun der skøyna seg vinner i helvete. Efesos brevet 5:26. Altså sataniska lover som høytningar skriva reivrende sosialistiske godleiser badnaslaktande høytningar skriva og der skøyna seg vi. Eller at venda og venda der så venda der til bibeltrykv. Du er ikke tryggvande. Du er ikke en sann krist, du er ikke Guds barn, hvis du ikke er en bibel tryggvande. Du er ikke bare en tryggvande på tøymata, jeg har mine trygg. Og så er det en kyrkjerotta, tøyna trygg. Så. Efesos brevet 5:25-26. Tid menn, elsker koner tykkere, just ønsker Kristus ønsken elsker i kyrkjuna, og gav seg sjåvan fyrir henne. Fyrir at han måtte halka og rønse henne vi tvåanen av vattnet, vi åren. Hva er åre? Guds år. Han tvåar okkom vi søgnen åre. Så vil det her tvåa borste som Guds år sier være skiti og anstikt og sint og anna. Det blir spola vekk av der. Hvis du er en tryggvande i sannløka av sonnen, så hender det. Hebreer brev avværer så klart at utan halgan skal ongen suttje herran. Vi skulle fylgje honom.
Vi må fylgja honom. Ja. Ja. Hebreabrevet 12:14 fylgje etter frie vi ødel og etter høyla løyga, utan kvært ongen skal søtja herran. Erst du frelstur og Guds ande bor ut der, så virkar han høyla løyga, og du gonger fra dörr til dörr og til større høyla løyga. Så hver som du lever vi gode. Det kan være synder skiftande kanskje fra tog til æra, men så hver som du fylgjer honom og gonger vi vi honom, så rønser han det. Og du måste leta han rønsa det. Og det vi daglig at et hans år, og geng i andan og bia, og fylgja Kristus. Jesus signer til dess, i Jesu navne. Amen.